lytter til Rekrutteringsrådet med Sverre Haugen og Ida Charlotte Fehn. Podcasten hvor du lærer mer om rekrutteringsfaget. Produsert av rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Mitt navn Petter Meyer, og jeg partner i rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Dette da en spesialepisode av Rekrutteringsrådet, en podcast som vi kjører om tema rekruttering. Og i dag vi på Arendalsuka, og vi har et veldig spennende panel. Lovlin Brenna skulle vært her. Hun har mistet telefonen sin og in between information. Så men vi har fått en veldig spennende stand-in. Og det liksom som man sier, det en brandmann i salen? Nei, her det en styreleder Sema i salen. Og velkommen til deg, Philip Skogstad, veldig sporty. Tusen takk for det. Kan du si litt om deg og din bakgrunn? Du, rekrutteringsfaget ligger meg ganske nært, og mangfold spesielt, og har vært veldig aktiv på dette tematikken i mange år, siden 2006 for å være konkret. Og så da møtte jeg Lovlin Brenna for noen år siden, og vi fant tonen og har samarbeidet ganske mye opp igjennom, og hvor jeg da var en periode i hennes advisory board, og etter hvert i hennes styre da. Tusen takk, og igjen veldig sporty at du stiller opp. Og jeg må bare si at han kom bort til meg og sa, du, jeg kan godt overta den spotten i podcasten her. Og det setter vi stor pris på. Men vi har også flere gode gjester. Da har vi da Tonje Jensen, du konserndirektør for Folk og Bærekraft i Mesta. Velkommen, Tonje. Takk. Og jeg må bare si med en gang at vi har vært kollegaer i Norges Bank. Så da den bindingen oppe i lyset. Kan ikke du si litt om deg og din bakgrunn, Tonje? Jo, nå jobber jeg jo i bygg og anlegg, så sånn kan du si at jeg litt sånn mangfoldig profil inn der da, men jeg står økonom i bunn, og så har jeg jobbet for mange ulike bransjer, så jeg har vært i Norges Bank som du nevnte, vært konsulent en stund, Statkraft, Circle K, og nå bygg og anlegg i Mesta. Allsidig, allsidig person. Og så har vi en gammel favoritt, Sverre Haugen, som da Haugen i Meyer Haugen. Sverre, si litt om deg og din bakgrunn. Ja, jeg en raring. Egentlig, det kort versjon. Men det var sånn, jeg kommer fra et bitteliten sted som sannsynligvis ingen av dere har hørt om, som heter Arabygdi. Det noen som har hørt om det? Opp med en hånd. Ja, da, faktisk to! Det mer enn vanlig. Vanligvis må jeg ha 200 i salen for at en har hørt om Arabygdi. Men jeg var en raring i Arabygdi, fordi jeg var ikke så interessert i moped og skuter og sånn bil og sånn som de andre var. Så da jeg var 16, så flyttet jeg til Oslo, for jeg snakket også bokmål, eller bymål, som de sa. Så jeg flyttet til Oslo, for å være litt mer som alle andre, men da ble jeg bonde i byen. Så jeg egentlig for hele tiden følte meg litt, sånn, litt rar, da, kan du si. Og så blir jo det som er interessant nå, jeg jobber jo med rekruttering, og jeg sitter i mangfoldsproblemstillinger hver dag. Jeg møter ledere som går rett i beslutningsfeller hver dag, og helt sikkert gjør jeg det selv også. Så jeg gleder meg til en prat om hvordan man kan jobbe mer med dette, og har noen tydelige perspektiver fra et rekrutteringsfaglig perspektiv i hvert fall. Tusen takk, Sverre. Som sagt, tema i dag jo da mangfold i rekruttering, og vi som da jobber som profesjonelle rekrutterere, vi kommer på den problemstillingen hver eneste dag. Men så det liksom, ok, hva mangfold? Og en kjapp intro her, det var at vi skulle svare på et anbud fra en offentlig aktør, stor offentlig aktør, og da fikk vi beskjed om, skriv ned hvor mange av kandidatene hadde, da diverse. Ok, tenkte vi. Det gjør vi mer enn gjerne. Men hva definisjonen på diversity? Det alder? Det kjønn? Det legning? Etnisitet? Hva det for noe? Så spurte vi da denne bedriften om det, og det ville de ikke svare på. Så det mange som har ønsket om at vi skal være diverse eller ha mangfoldig rekruttering, men det ikke så lett å gjøre det når man ikke helt vet hva man snakker om. Men jeg tenkte vi skulle la debattantene få 3-4 minutter til å si litt om seg og sin erfaring dette med mangfold. Tonje, har du lyst til å begynne? Ja, jeg fikk beskjed om jeg skulle bare freestyle litt 3-4 minutter eller rundt der liksom mangfold, så jeg valgte liksom begynne med å si, liksom, nå sier vi mangfold og rekruttering, jeg synes det vanskelig å snakke om mangfold uten at vi samtidig snakker om inkludering, for vi får på en måte ikke hvis du får mangfoldet inn og de som ikke møter en inkluderende kultur så mister det rast, altså, du får ikke verdien av mangfold med mindre du har med den inkluderingsdimensjonen da, så liksom, for å begynne der
Og så kan jeg si, ok, hvorfor er det så viktig? Og så tror jeg ikke jeg skal kjede dere med en sånn lang liste med McKinsey-forskning og sånn, for jeg er helt obvious om at det har alle lest, men det knyttes jo liksom til resultater, innovasjon, hele det liksom, spacet der. Og så kan jeg legge til liksom, at den generasjonen vi ser komme inn i arbeidslivet nå, de er veldig bevisst denne tematikken, hvordan jobber vi seriøst med mangfold, og de er ganske kloke i spørsmålstillingen. Så jeg vil sånn legge til at, i forhold til hvorfor er det viktig, jo det er en form for liksom, license to operate, egentlig. Det holder ikke å si sammen, men vi har en policy på det. Ikke sant? Du må liksom vise hva er det vi faktisk gjør, hvordan jobber vi, hvilke resultater har vi skapt, og så videre. Og så er det en dimensjon av det som jeg på en måte ser, okay, hva er liksom bærekraftsdimensjonen av det? Og den er ganske betydelig, og ganske kommersiell. Så hvis jeg liksom skal sette noen ord på det, eller bruke et konkret eksempel der jeg kommer fra nå, da, kan vi si at vi er ca. 3% kvinnelige fagarbeidere. Så vi kan si, hvis vi tenker at man har jo en ambisjon om å utnytte hele liksom, arbeidsstokken og potensialet som finnes i folk der ute. Og hvis du da rekrutterer egentlig, og det står det som fisker 50% av befolkningen, og gitt et premiss om at man sier at talent er jo likt fordelt, ikke sant? Da går vi glipp av halvparten, og det, så vi har en egeninteresse, en ren kommersiell interesse, i å utvide, så vi rekrutterer blant hele befolkningen. Det er ikke lett gjort da, ikke sant? Det er veldig mye vi skal gjøre for å komme dit, og vi er veldig langt fra i mål. Vi er sånn cirka dobbelt så god som bransjen, bare så jeg rekker å snikke inn det. Men liksom, vi liksom legger oss ikke ned og hviler når jeg er på 6% kvinnelige fagarbeidere, selv om det ser veldig mye bedre ut på toppen. Så det er sagt også. Jeg er personlig en del av en konsernledelse med 50-50. Det tror vi er det alene om i bransjen. Men så det var liksom de dimensjonene i forhold til hvorfor det er så viktig. Og så tror jeg vi tenker, da, nå er det mulig jeg liksom begynner å forskuttere noen poeng vi kommer til liksom senere. Da. Men hva er det jeg tror skal til for at vi lykkes? Og der tenkte jeg også egentlig å ta et helt sånn konkret eksempel, i hvert fall en gang vi lyktes. Og det igjen, det er fra Mesta. Da hadde vi liksom ønsket flere søknader til prosjektlederstillingen, rett og slett. Og så tenkte jeg sånn, her må vi tenke litt annerledes. Og så gikk vi, jeg vil si egentlig sånn, ganske sprekt ut. Både på sosiale medier, men veldig annerledes inngang. Såpass mye at Trygve Hegnar var ute og kommenterte det på baksiden i Finansavisen, så nå er de ute og spør etter folk som ikke kan vei og sånn, og har slert litt med det. Det brydde vi oss ikke så mye om. Og det resultatet der, bare for å komme liksom til tallene, var jo vi hadde 1700% økning i søknader. Vi fikk 50% nesten var kvinner, overraskende nok, hvis du ser liksom hva vi ellers har. Vi hadde 400 søknader, og over 100 av de var vurdert som aktuelle kandidater. Så det var, altså vi tenkte annerledes, vi kommuniserte annerledes, så er ikke problemet at de ikke er der. Så de er der, men vi måtte utfordre oss litt og brøt med den tradisjonelle måten å tenke og jobbe på. Så det var liksom et helt konkret eksempel. Og så var jeg inne på dette med å jobbe med å bygge en inkluderende kultur. Der tror jeg det er veldig mye vi kan gjøre. Og der har vi liksom gjort alle de tingene som du må gjøre. Vi trener ledere, ikke sant? Obligatorisk trening før du skal rekruttere. Vi har mangfoldsertifisert flere i konsernledelsen, jobbet veldig nøye med stillingsannonsen vår, alle de tingene der. Og så tror jeg det er veldig mange ting som vi av og til liksom har liksom akademisk tilgang til det, eller inngang til det. Og jeg tenker at vi kan gå inn litt sånn, egentlig ofte det beste. Vi har hatt veldig god erfaring med for eksempel å gå inn og ha sånn helt det vi kalte ærlige samtaler i ledergrupper, hvor vi sa, hva er mine biaser? Og da snakket vi om sånne ting som, jeg har en liksom forskjellighet mot de som har gått på det universitetet, eller jeg pleier å tenke at yngre er de bedre, som er bedre på tech. Ikke sant? Når du får det opp, så har de en annen interesse. Sånn, ah, ok, jeg skal se litt dypere, jeg skal se på denne bunken litt annerledes, og så videre. Så det trenger ikke være så vanskelig. Tusen takk, Tanje. Philip, dine refleksjoner ut dette med med mangfold og rekruttering. Ja, hvor skal vi begynne? Jeg tenker ofte så vil jeg gjerne si litt om forskjellen på mangfold og inkludering. For jeg føler at mange sauser de begrepene litt sånn sammen. I hvert fall sånn som vi har definert det, så er inkludering et begrep som belyser mulighetene til å kunne delta. Ja. Og det kommer nok helt sikkert relevant i en bedrifts stillingsutlysning, og hvordan man liksom inviterer til og gjør seg attraktiv for flere enn det man føler at man
ble inkludert, eller ok, der kan jeg også jobbe. Et eksempel på det kan være et som er det noen fra Virke her i salen? Ingen rekker på hånda, det spiller ingen rolle. Men de lyste ut for en liten stund siden en stilling som kommunikasjonssjef. Vi vet at de fikk veldig lite søkere, eller ikke den type søkere de ønsket å ha. Og grunnen til det er nok kanskje fordi når vi alle sammen eventuelt så den stillingsutlysningen, så har man et bilde i hodet av hvordan det er å jobbe hos Virke, og så tenker man at det var en veldig sånn politisk stilling, og det er ikke min oppgave, og unnlot å søke. Mens det de skulle ha var jo en kommersiell tenkende, men de leste ikke teksten engang, for de så bare overskriften eller logoen, og så gjør man et bilde i hodet av at det er ikke nødvendigvis en plass for meg, men det var den de skulle egentlig ha. Så det, og samme med andre offentlige institusjoner, eller store bedrifter, så når man ser en logo, så har vi alle et bilde i hodet av hvordan det er å jobbe der, og som da kanskje ikke virker inkluderende, fordi at vi har et forutinntatt inntrykk av hvem de egentlig pleier å skal ha. Mm. Så det er liksom inkludering. Mangfold, som Sima jobber mye med, er litt annet, egentlig. Altså, mangfold, og det handler om egentlig at vi er forskjellige. Det er noe annet enn inkludering, hvor du på en måte gjør det likt for alle, og alle skal få muligheten. Mens mangfold er liksom den begrepet som er forskjellighetene. Og det å skape en arbeidsplass, det å ha en god bedriftskultur, det å ha gode ledere som ser forskjellene blant sine ansatte, og som har den grunnoppfatningen at du er god på noe som jeg ikke er god på, og jeg er god på noe som du ikke er god på. Ledere som sier nei, her behandler vi alle likt og alt sånt, det er jo da inkludering. Kanskje, eller forsøk på, mens det er ikke god mangfoldsledelse. Så god mangfoldsledelse og god mangfoldskunnskap handler om å se, ja, her har vi en avdeling med bare menn. Vi ønsker en kvinne til, eller vi burde ha flere kvinner inn. Og da kan vi stille spørsmålet, hvorfor det? Hva ønsker du å oppnå med det? Og så håper jeg at det finnes et godt svar for det. For hvis det er bare for å pynte på årsrapporten, på det bildet på forsiden med liksom litt mer farger på bildene, og både i alder og alle mulige retninger, så, som mange store bedrifter gjør. Jeg fikk den telefonen for ikke så veldig lenge siden, skulle utarbeides en årsrapport hos et stort norsk konsern, som er på børs, mange tusen ansatte. HR-direktør ringer meg og sier, du, hva skal jeg gjøre? Nå har konsernledelsen kommet og spurt om jeg kunne samle sammen et utvalg av bedriftens ansatte som hadde annerledes hudfarge, de over 55 og noen handicapper, for å ta et bilde til årsrapporten. Og det er en bedrift som egentlig er på et forholdsvis høyt nivå i mangfoldsforståelse. Så HR-direktøren ringer meg og spør, hva gjør jeg nå? For hvem skal du liksom prikke på ryggen? Hvem er det du, og så kommer du ut, og så skjønner du at det var dette slags bilde, liksom? Eller, og det sier litt om nivået. Så det som jeg er litt redd for, er det at nå har vi snakket om mangfold i noen år. Og det er jo mange temaer i Arendalsuken om mangfold, og det er vi kjempeglade for. Men faren er at hvis ikke noen gjør noe konkret, så blir det nye svoskelordet om akkurat som bærekraft. Mm. Altså det, hvis du ikke har noe konkret å vise til, konkrete handlingsplaner, dette ønsker vi, og dette er grunnen til det, og dette er actionplanene våre, for meg, eller min avdeling, vår bedrift, vår bransje, så kommer det bare til å bli en sånn festtale. Så det må vi prøve å unngå. Får jeg lov å kaste meg på å kommentere et poeng? Ja, kan ikke du bare holde okay. Den tanken litt, for nå tenkte jeg skulle gi den til Sverre først. Sverre, vi jobber da med rekruttering, og har den problemstillingen, som du sier, hver dag. Hvordan er din refleksjon rundt dette? Først har jeg lyst til å si, for det glemte jeg å si, takk for at du hevda på i aller siste liten, og takk for delingen om inkludering og mangfold. Og Tonje, du og jeg liker også at du er engasjert nå, det er veldig bra. Tonje er for øvrig også stand-in for Meta, som skulle vært der, så det er liksom mange stand-ins på den podcasten her. Men jeg tenker om mangfold, så er det sånn at det er ikke lett. Det er jo derfor det er folk her som lytter på det. Og det er mange grunner til at det ikke er lett. En ting er, vi vet jo nesten ikke hva det er selv. Vi klarer liksom ikke helt å definere opp hva mangfold er. Jeg har også jobbet med rekruttering i en stor bedrift og hatt et måltall på mangfold. Da var det 34%, og da ble mangfold redusert til kjønn.
Så målet mitt var 34% kvinner inn. Var ikke nærheten å klare det, for det var en teknologibedrift. Så vi skulle sikkert sette til mest av hva de gjorde. Ikke sant? Da. Men det er jo bare en ting, ikke sant? Kjønn. For spørsmålet blir jo ikke sant, hva er mangfold? Er mangfold det jeg kan se? Hvilken hudfarge du har, eller hvilke klær, sosialøkonomisk status du har, eller andre ting? Eller er det holdningene dine, verdiene dine? Og så er det masse forskning, som du sier, Tonje, som peker på hvordan man tjener på det. Det er bra for samfunnet å få flere inn i arbeid. Det er så mange positive sider av det. Samtidig så mener jeg at det er så interessant å se på, er det noen ting man ikke vil ha mangfold på? Fordi vi er i hvert fall veldig bevisst på at vi ønsker å bygge et selskap med et fellesskap hvor folk tar vare på hverandre. Vi vil ikke ha noen sånne egotrippere. Der vil ikke vi ha mangfold. Så der er vi veldig bevisst på at det er et område vi ikke vil ha mangfold på. Så begrepet er komplekst. Nå har jeg nettopp bodd et år i USA. Kom tilbake fra San Diego 19. juli. Da hadde vi barna på, to barn på high school, en på middle school. Når vi skulle sjekke skoler der, så vi på websiden over skoler, fant en skolekrets med bra skoler, men da ble jeg litt sjokkert, fordi det de viser der, det er på denne skolen, så er det 28% blacks, 15% hispanics, 10% asians, og så whites. Og det var helt greit. Men ikke bare det. De viser studentresultater, hvor mange av disse skårer bra, dårlig, hva slags snittkarakter har de ulike rasene, eller hudfargene, og hva slags sosioøkonomisk status, hva slags engelsk kunnskap. Så det er en helt annen holdning til å snakke om dette med hudfarge og mangfold og så videre. Mens vi tør jo nesten ikke snakke om det. Og nå er det til og med vanskelig å snakke om kjønn. Sånn at det er ganske enkelt innmari komplekst. Det vi møter dag til dag, det er jo disse ubevisste biasene. Og det gjelder hvite menn som pusher 50, som har bestemt seg for hva slags type profiler de vil ha. Men du så gjelder på meg nå. Jeg så faktisk på speilet. Men det gjelder også, og dette er veldig viktig, det gjelder også kvinner som er opptatt av mangfoldsrekruttering, som ikke har lyst på den der litt aldrende pensjonisten som har masse erfaring fra som HR-direktør, for han er jo overkvalifisert. Så går de akkurat i samme fella, fordi bias er ubevisst. Og det er veldig, veldig viktig. Nå har vi en stor begivenhet på gang her. Petter, nå har vi noe lyd i døra her. Ja, altså til dere som er både i salen og på podcasten, så har vi en person som har kommer inn litt fra siden her, og Lovlin, dette er veldig bra podcast teknisk. Kan ikke du komme her, og så kan du fortelle litt om deg og ditt? Ja, takk. Beklager, men nei, ikke nå. Ja, Lovlin, velkommen. Vi har fått en stand-in fra Simon. Fra, på introduksjonen her. Men det var jo deg vi hadde lyst til å høre på da. Så kan ikke du bare si litt om deg og din bakgrunn også, så hvordan tenker du på dette med mangfold, og spesielt mangfold og rekruttering? Ja. Lovlin Ryhjell Brønna, forsinket, men er her nå, 100%. Elsker dere alle sammen, takk for at dere venter. Mangfold, for det første, når vi snakker om mangfold, så er det viktig å definere hvilke typer mangfold trenger vi. Hvem er våre kunder? Hvem er våre samarbeidspartnere? Hvem er våre konkurrenter? Og hvilken type mangfold mangler vi i organisasjonen i dag, slik at vi kan sette sammen gode team og oppnå de resultatene bedriften skal oppnå. Så mangfold, definisjonen kan variere fra organisasjon til organisasjon og fra avdeling til avdeling. En annen ting, nå skal jeg bare være veldig kort, det er alle dere utgjør et mangfold. Alle vi som står her utgjør et mangfold. Så mangfold er normaltilstanden på grunn av ulik alder, ulik kjønn, ulik fagkompetanse, ulik arbeidserfaring, livserfaring og så videre. Men i det øyeblikket du ansetter en person eller får en kollega med en annen etnisk, en annen kulturell bakgrunn, en annen seksuell orientering, en annen nedsatt funksjonsgrad, kvinne i et mannsdominert miljø, menn i kvinnedominert miljø, senior blant unge, det er ikke da mangfoldet oppstår, men da blir spennvidden i mangfoldet utvidet. Så når vi skal rekruttere, så må vi vite hva er det vi rekrutterer mangfoldet inn i, og hvordan skal det teamet da utløse potensialet i mangfoldet. Jeg vet ikke om det var det du ville ha, men det er det jeg har å gi. Jeg synes det var en fin presisering.
Tonje holder på å hoppe til oss gå inn her nå. Ja, ikke sant? Men nå har vi kommet litt sånn samme poenget, så tenker jeg, da kan jeg kaste meg inn på det jeg hadde lyst til å si i sted. Altså, jeg synes det er et viktig poeng det du er inne om, ikke sant? Hva er det vi trenger det mangfold til? Hvor er det det skal virke, og hva er det skal få til? Så jeg tenker bare sånn for å igjen ta inn et konkret eksempel der. Dette er fra Circle K-tiden. Men der blant annet så man på det at ut på stasjon, ikke sant? Hvis du tenker hele Norge, så har vi veldig, de har veldig variert kundemasse. Det representerer alle kulturer og alle matpreferanser. Og da er det selvfølgelig sånn at ja, men da, hvis vi ikke, de ikke speiler det på innsiden på kontoret, de som lager mattilbudene, så de forstår det, da treffer man heller ikke på kunden. Så de var veldig bevisst rundt at vi trenger mer variasjon på da, etnisitetssiden og ulike kulturer inn, nettopp på grunn av det. Så det er kommersielle aspekter i det. Sverre? Altså, tenker jeg at en av grunnene til liksom, hvorfor dette er vanskelig, er jo også hvordan man ser på det. Nå har vi snakket litt om hvordan man kan forenkle det ned, sånn som da jeg hadde metrics på antall kvinner inn, ikke sant? Vi gjorde en undersøkelse for noen år siden, hvor vi spør da 600 menn og kvinner om, altså 300 av hver, om en del ting knyttet til kjønn og næringsliv. For eksempel, mener du at det er viktig at det kommer flere menn inn i omsorg? Mener du at det er viktig at det kommer flere kvinner inn i teknologiyrker? Eller hvorfor er det sånn at flere toppledere er menn? Og så hadde man ulike forklaringsting man kunne velge blant, og så splittet vi svarene mellom det kvinner sa og det menn sa. Det vi ser da, er jo ikke fasiten på hva som faktisk er tilfelle, om det er viktig, eller om hvorfor det er flere mannlige toppledere, men vi ser hvordan forklarer kvinner denne problematikken versus menn. Og realiteten er at det er store forskjeller på hvordan man forklarer det. Kvinner generelt sett var mer opptatt av å få flere kvinner inn i teknologi og flere menn i omsorg, men er ikke så nøye, ikke så opptatt av det i snitt. Og det er klart, det er bare på kjønn. Samme problemstillingen vil du se på andre mangfoldsaspekter, da, hvor det egentlig handler om at man har ulike perspektiver på det. Så jeg tror nok det der perspektivet på hva er verdien av mangfold, og hva er mangfold, hva slags mangfold skal man ha, det tror jeg er superviktig for å skape en felles forståelse. Da. Bra. Roblin? Ja. Jeg tenker mangfoldet blir det vi inviterer mangfoldet inn i, og så er det ledelse som er kjempeviktig. Altså, jeg kan godt begynne i en organisasjon om min leder, la oss si dessverre, tikker av kvinne, en annen etnisk bakgrunn, 50 pluss, så har vi tikket av i hvert fall 3 bokser. Men vi jobber sånn som vi alltid har gjort. Da er det egentlig bare det du gjør. Du tallfester mangfoldet. Da kommer ikke verdien ut, annet enn at det sikrer representasjon. Og jeg tror at den utfordringen er at både når vi rekrutterer, når vi jobber med mangfold, folk blander sammen representasjonslogikken med verdiskaping og innovasjonslogikken. Og det er 2 vidt forskjellige logikker. Så hvis vi skal tenke business, bunnlinje, økt kundeforståelse, økt effektivitet, bedre tjenesteutvikling, så må vi ha verdiskapingslogikken først. Og så ved å tenke det, så vil du automatisk kunne tikke av på de andre. Fordi du vet at du kan ikke bare, for det første så kan vi ikke skille mellom kvinner og mangfold. Du kan ikke si at først må vi jobbe med kjønnsbalansen, sånn som mange gjør, og det er hvite kvinner og menn. Og så blir sånne som er mangfoldet. Altså, jeg er jo også en kvinne. Jeg har også en alder. Så den dagen vi klarer å se hele mennesket, så vil vi gå den rette veien. Den mest diskriminerende logikken er å skille mellom likestilling, tokjønnsmodellen og mangfold. Var det svar på det du spurte om? Jeg vet ikke. Ja, i hvert fall når man da sitter i en situasjon da, som rekrutterende leder, og så tror jeg, eller for å si på den måten, jeg har vært igjennom mange tusen rekrutteringsprosesser, jeg holdt på med det her 25 år. Og jeg husker, det er bare en gang jeg har opplevd at den rekrutterende lederen sier, du, jeg vil helst ha en mann. Det har skjedd en gang av mange tusen prosesser. De fleste gangene så sier de, jeg vil helst ha en kvinne. Men de aller fleste gangene sier, det er helt indifferent på det med kjønn. Vi vil ha den beste kandidaten, uavhengig alder, kjønn, bakgrunn. Så den, hva skal jeg si, diskrimineringen vi opplever som rekrutterere er i mye større grad på dette med alder. Det ser vi i
jeg skal ikke si alle prosesser, men i hvert fall halvparten av prosessene, hvor de da tenker, nei, vi heller har en liksom ung, sulten, fremadstormende person, og kanskje i mindre grad har en person som er godt voksen, for å se på den måten. Og så kan selvfølgelig det være at man tør å si at det mer sånn sosialt akseptert å si dette med alder, og kanskje mindre sosialt akseptert å si dette med kanskje etnisitet og seksuell orientering. Da. Ja. Men, altså, jeg enig i det du sier, og de færreste vil jo si noe, altså sier de rette tingene, men samtidig så vet vi jo at man har en tendens å rekruttere seg selv, og, men altså, når vi bare ser på statistikken, og hva World Economic Forum sier, hva det skal ta nå, 118 år, eller et eller annet sånt nå, tror jeg siste tallet jeg sa, før vi liksom oppstår likestilling mellom kjønnene, så jeg tror det er noe liksom hardere skitt som må tilverks i en overgangsfase, da. Bare for å gi en poeng. Men jeg må bare spørre før jeg svarer på hva jeg tenker om det, Petter. Er det sånn at vi skal gi tips på slutten av podcasten? Jeg tenkte at vi tar en runde da, på tampen, liksom, tips til de som sitter med rekrutteringer. Hvordan kan man bli bedre på at vi på en måte destillerer litt da? Så, men du må gjerne si gode tips nå også, Sverre. Nei, for jeg må huske, jeg må ha noe igjen til slutt. Krutt igjen til slutt. Hva var egentlig spørsmålet? Jo, du snakket om hvordan få ledere spesier sånn og sånn, men du opplever likevel noen biases. Ja, min opplevelse er nok litt oftere enn din, at det er ganske ofte at ledere har et veldig tydelig mening om hva de ønsker av kjønn, spesielt. Det er veldig sjelden, jeg tror jeg aldri har vært med på, at noen sier at jeg vil ha noen med en annen hudfarge, eller noen som er en annen legning. Det har jeg aldri blitt spurt om. Men på kjønn og sånn, så skjer det rett som det er. Det som ofte skjer, er de ubevisste biasene hvor vi ser det skje. Og særlig kanskje det aller mest, altså det begrepet som jeg tenker kobles aller best til bias, da, som er en del av det vi snakker om, da, det er overkvalifisert. Han eller hun er overkvalifisert, det hører man jo rett som det er. Og hva gjør man da? Nei, man ansetter ikke, fordi hvorfor det? Jo, når du ansetter, så er du opptatt av tre ting. Du må klare jobben, du må bli lenge nok i jobben, og så må du passe inn i den kulturen. Hvis du er overkvalifisert, så er du eldre, mindre sjanser at du passer inn i kulturen. Du har gjort alt det her, som du kan, liksom alt innenfor HR, og så skal du gjøre en liten ting i HR. Du kommer til å kjede deg, du kommer til å slutte, ergo så tar deg inn. Så det er mange sånne ting da. Så det vi gjør, som rekrutterer eller ledere gjør, det er at de overstyrer det at kandidaten sier at jeg er faktisk interessert, jeg vil dette. Så overstyrer vi det fordi vi tror vi vet bedre. Og det er den der praktiske biaset som man ser veldig, veldig ofte da. Lovlin. Ja, altså jeg ser også mange som har nedsatt funksjonsgrad, en annen etnisk bakgrunn, er ofte overkvalifiserte, ikke fordi de er voksne, men fordi de har tatt 2 mastergrader i vente om å få en jobb. Så de blir også diskriminert. Men jeg tenker, hvis vi nå, og vi møter mange ledere som er opptatt av å ansette unge, kjempebra. Men når vi ser på demografien da, så vil flere og flere i Norges befolkning bli over 70 år. Vi trenger seniorer. Vi trenger en god sammenblanding av aldersmangfold. Vi trenger god sammenblanding av kjønn, etnisitet, så vi trenger alt det mangfoldet vi kan få for å overleve. Så egentlig så tror jeg nok at de aller fleste som sier vi skal kun, eller først og fremst ansette unge, unge som ligner på de som allerede er i systemet, så skyter de seg selv i foten. Hvis vi skal klare å bli konkurransedyktige, for det første så er det mangel på arbeidskraft, da må vi definere ikke mangfold, men mangfoldskompetanse. Hvilken kunnskap, innsikt, perspektiv skal vi ha inn i vår organisasjon for at vi skal være konkurransedyktige? Og så må vi også vite, fordi det vi ser i mange av de organisasjoner vi er inne i, så HR ønsker, toppledelsen ønsker økt mangfold, men de som skal lede den nye, de sier Stig har sluttet, vi trenger en ny Stig. Da hjelper det ikke hva HR mener eller toppledelsen mener. Men hvis vi da skal se litt på, det er mange måter, eller i hvert fall 2 hovedmåter å tilnærme seg en sånn problemstilling på. Det ene er liksom pisk og landet er gulrot. Man har gjort at kvinner i styret i offentlige bedrifter, så har man da gått til at det trenger en kvote, det skal være så og så mange kvinner. Og det bringer meg også til dette med, holdningsarbeid. For først så tror man jo at først så måtte man drive med holdningsarbeid, og så kom effekten etterpå. Altså røykeslutt eller sånt noe. Elbiler, du kunne være med på det. Men det har man funnet at det funker ikke. Du må først endre adferd, og så endrer du holdning. Det er ikke motsatt. En kjapp runde på det på panelet. Er det pisk eller gulrot? Er det holdning, eller er det påbud, forbud? Begynner med Tanje først. Ja.
Det godt spørsmål. Lov å si litt av begge deler. Jeg må si at jeg synes det var litt befriende da jeg jobbet i en amerikansk kultur. De er ganske sånn knallare på kopier, så de satt seg litt på målet, det er her vi skal være. Og da var det sånn, da når vi liksom får muligheter og vi får noen som sier opp, da skal det den inn. Altså da var det rent skjønn eksempelvis da. Inn forbi liksom operations der. Det skjedde mye, og det endret mye. Også på liksom kultursiden og alt det som skjedde i kjølevannet av det. Så, og der var de knallere, refte pist da, ikke sant? Leverte man ikke nedover i de ulike landene på de tallene de skulle ha, så var det oppfølging. Så det var en pistdimensjon der. Men jeg tror jo liksom grunnleggende på det med å jobbe, liksom finne de gode eksemplene, løfte fram de, inspirere flere, vise at det er mulig, snakke med de med skoene på, ikke minst for å finne de mest virkningsfulle tiltakene som igjen påvirker kultur. Altså, jeg tror jo på den delen. Så både og. Ja, Sverre. Jeg tror også både og. Jeg tror det er en lang oppoverbakke å jobbe bare med holdningsarbeid og kompetanse. Jeg tror, hvis du ser på sånn som kvoteringen i styrer, så har jo det funket der. Så er det jo studier som viser at det ikke bobler nedover i organisasjonen, men det funker på det nivået da. Så kanskje må man ha noe regulering på andre nivåer også. Hva var det jeg skulle si? Jo, når det kommer til sånn som kvotering, ikke sant? Vi spør jo ledere om det, jeg har spurt om det mange, mange ganger. Ok, du har sagt du vil ha en kvinne, eller du har sagt du vil ha en mann. Hvordan skal vi gjøre dette? Vil du at jeg skal presentere flere av det ene, eller flere av det andre? Eller, hva tenker du om kvotering da? Og da er det jo veldig, veldig få som sier at ja, men vi vil kvotere inn kvinner. De aller fleste sier, nei, vi vil jo ikke kvotere, men det er klart, hvis vi har to kandidater som er like gode, da kan vi velge den minoriteten, eller hva det nå er vi ønsker da. Problemet med det igjen, det er også holdninger, fordi vi snakker om dette som om rekruttering er en eksakt vitenskap. Hvor mange av dere i salen er det som jobber med rekruttering eller har gjort en rekrutteringsprosess? Opp med en hånd. Ganske mange. Og vi her fremme også, ikke sant? Da vet vi det, og det vet alle. Det er helt naturlig, det er å rangere kandidatene. For du skal jo velge en, og du vil jo velge den beste. Og da rangerer du fra 1 til 10, ikke sant? Så tar du nummer 1, for det er det tryggeste beste valget. Problemet er at rekruttering er veldig lite presist. Vi bommer jo rett som det er. Så hvorfor skal vi liksom rangere 1 til 10? Det vi må begynne å tenke i stedet, det er du kvalifisert eller ikke inn til dette intervjuet? Og da kan man begynne å si, nei, vi skal ikke kvotere sluttkandidaten, men vi skal kvotere inn et antall på shortlist. Og det er veldig viktig. For da kan du si, ok, vi skal ha en balansert shortlist, og så kan du velge blant dem, og da vil også sjansen øke for at du får et større mangfold. Lolin? Ja, jeg tenker hvis vi klarer å koble den rekrutteringen til det folk blir målt på hver eneste dag, så trenger vi ikke holdningsskapende arbeid, da blir det et krav. Jeg må rekruttere annen type kunnskap og kompetanse, fordi vi blir målt på det, vi trenger bedre salg. Vi har en forretning i Oslo. I 2050 så vil over 50% av befolkningen i Oslo ha multikulturell bakgrunn. Hver femte innbygger vil være over 70 år. Ja, da trenger vi mangfold. Så da trenger jeg har ikke behov for å snakke om holdninger, vi snakker om kritisk, businesskritisk rekruttering. Og så må vi gjøre dette, den logikken må være så klar for alle de, at dette har noe med leveransene mine, og det blir målt på hver eneste dag å gjøre. Så jeg tror nok at de som føler at mangfold og likestillingsarbeid er noe ved siden av, sånn er politisk korrekt, vi må jobbe med holdningsskapende arbeid, det er fordi at de ikke ser sammenheng mellom økt kjønnsbalanse og deres hverdagsleveranser. Og så finnes det ikke, så langt vi kjenner til, at kvotering bidrar til økt verdiskaping. Og jeg tror at, ikke tror, jeg ser noen av de uttalelsene som kommer både fra politikere og andre, de sier ved å rekruttere kvinner, eller kvotere kvinner inn i styrerommet, så vil det bidra til økt verdiskaping. Da må vi vite hvilke verdier snakker vi om. For det finnes ikke en sammenheng hvis ikke du har systemer, strukturer og ledelse på plass, og organisasjonskultur på plass, så kommer det bare til å være en checkliste at vi har 40%. Så for den som hver eneste dag blir målt på antall konsulenttimer du har levert, mye salg du har gjort, så er det egentlig hipp som happ om det er mann eller kvinne, hvis ikke du har klart å koble den rekrutteringsprosessen og de kravene til kjernevirksomheten. Så jeg tror jeg ville i hvert fall ha begynt der. I stedet for holdningsskapende arbeid, så ville jeg ha tenkt logikken, konkurransen om kompetanse, redusere turnover. Jeg tror de aller fleste som slutter, ikke bare tror, vi har jo systemer for det, men de aller fleste som slutter i en organisasjon er ikke fordi de blir diskriminert først og fremst, men fordi de ikke får brukt potensialet sitt. Da slutter de. Og det tror jeg er en risiko hvis vi ikke ser det store bildet.
Nå skal vi ta den saken som Sverre sa i stad, da, at vi skal, det skal komme et tips om hvordan man kan få større grad av mangfold i rekrutteringen, og gi et tips da til folk som har jobbet med rekruttering. Et tips, litt sånn konkret. Begynn med Lovlin først da. Ja, begynn først med å ta en runde i organisasjonen på hvorfor trenger vi økt mangfold, og hvilke typer mangfold trenger vi. Og så må det stå tydelig i annonsen, at ikke det står i stillingsannonsen, vi oppfordrer kvinner til å søke, vi oppfordrer folk med ulik nasjonalitet til å søke, eller mangfold til å søke, og ikke bare kaste ut ordet mangfoldskompetanse, vi ønsker å rekruttere mangfoldskompetanse. Men skriv heller, vi ser Norge i utvikling, våre konkurrenter og våre kunder har stort mangfold. For å forstå kundene, for å utvikle organisasjonen, for å være relevant i fremtiden, så trenger vi deg, og så legger du inn. Men du må begrunne hvorfor vi skal rekruttere mangfold, på en slik måte at ikke det blir sånn at vi oppfordrer enkelte mangfoldstyper til å komme. Og så må de som sitter i panelet og skal intervjue, også representere noe av det mangfoldet. Og så rigger organisasjonen sånn at vi bruker det potensialet. Men Jeg vil søke en stilling hvor de sier vi vil rigge organisasjonen for å møte dagens og fremtidens krav til oss som organisasjon, da søker jeg. Men hvis du sier vi oppfordrer minoritetskvinner til å søke jobben, det er ikke sikkert at noen gjør det, men så vil jeg ikke ha søkt. Fordi jeg vil bruke innsikt og kompetanse og være med på å gjøre en forskjell. Ja, Sverre, hva ditt beste tips til de som jobber med rekruttering? Så hvis jeg må begrense meg til ett, så vil jeg si følgende, og det er at man må stille krav til det som kalles altså shortlist, det vil si liksom denne listen av kandidater du skal vurdere inn til en stilling. Der er det studier som viser, hvis du ser på en eller annen minoritetsfaktor, da, enten det er legning eller farge eller hva det nå skulle være, hvis du har en minoritet, så er det en viss sjanse for at den minoriteten blir ansatt inn i, til stillingen. Hvis du har to, altså at du øker 100% flere, du øker til to, så øker sjansen for at du ansetter en minoritet med, jeg husker ikke farta om det er 48 eller 148, men det er enormt mye større sjanse for å ansette en minoritet. Så det betyr liksom, at av en shortlist som ofte er på 68 personer, da, å gå fra 1 til 2 har en enorm påvirkning på hvor mange du ansetter av den minoriteten. Så tipset er, når du skal rekruttere, så må du enten stille krav til deg selv, hvis det er du som styrer prosessen, til HR, hvis det er HR som styrer prosessen, eller til sånne som oss, som leverer tjenester innenfor rekruttering, og si, jeg forventer at det skal være en balansert liste med tanke på disse kompetansene eller kravene som du har definert opp. Bra, Tanje. Jeg er enig med det som har sagt, så prøv å ta en litt sånn annen inngang nå. Jeg vil liksom egentlig si, tørre å ta litt modig og kanskje annerledes valg. Altså det henger litt tilbake til at du, liksom, noe av poengene du var innom, Løvlin, men at du begynner liksom å se på, ok, hva er det jeg trenger i denne stillingen, og så utfordre deg selv på, liksom, er jeg nå inne på det tradisjonelle sporet, ikke sant, Leif, eller hva du kalte det, så jeg skal ha Leif igjen. Så, liksom, og helt igjen konkret da, ikke sant, jeg møtte en rekrutterer som, tror jeg han sa til meg, han var veldig fascinert av, liksom, hun som hadde blitt ansett som konsernsjef hos oss, en forretningsadvokat uten noe erfaring fra bygg og anlegg, som gikk rett inn som konsernsjef. Og så sånn, den så ikke jeg, skulle ønske jeg den som så den. Og hvis du ser på liksom historien til det selskapet, i forhold til den turnaround-casen det er, så er det ganske imponerende. Ikke tradisjonelt valg, men tør å tenke annerledes. Bra. Men da ønsker jeg egentlig bare å si tusen takk for den debatten. Lykke til med videre med det viktige jobben de gjør, både Lovlin, Tonje og Sverre. Og så får vi håpe at dette kan være et lite bidrag til økt refleksjon rundt dette temaet videre. Tusen takk. Du har lyttet til Rekrutteringsrådet av Meyer Haugen. Vi produserer også topplederpodcasten og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.